Det är verkligen inåtillat att se lite smilig. Och sen har de tittat i den här kameran. Mm. Men det här var lurt. Jag ser brun och ser skicklig mätt. Jag ser kämpegott ut. Ine, du bara sitter. Du måste göra något. Du är med på kameran. Du måste ta en brösch. Mm. Ska jag göra något? Mm. Gör det. Jag tror den filmen här blir bättre när du går tillbaka liksom. Är det här? Ja, där så. Det är ju bra liksom. Vad är det? Ja. Mm. Det går då. Du må bare sette måtte... apelsina ned, da, så kan du spise kuffelunch og se på det. Mm. Mm, kuffelunch. Oh my god, den må vi dele. Og der, se. Snu nå, så kuffelunch den andre veien, liksom. Ingen. Sånn, ja. Reklamere for kuffelunch. Han spøtter ut på russivå. Så går angrepp på innsida, men Nordtug er mer opptatt av hender. Ja, det er ufallig. Det er ufallig. Dette vil gjerne ha andreplassen her. Han får det inn på stadion. I det eksploderer i Holmenkollen. Både Finland og Italia kan vi glemme nå. Lydnivået er helt enormt. Når det igjen står 450 meter. Bare en skikkelig bakke opp her, og så er det hylla på oversiden av skiskytterblinkene også inn på oppløpet. Det er de sterkeste lagene de siste sesongene. Det er Tyskland, Norge og det er Sverige. Og nå smeller Nordtug til inn i den siste motbakken. Men Markus Hellner følger. Det gjør ikke Tobias Angrer. Så går han på full rundt denne svingen. Det blir 2 meter, det blir 3, det blir 10 meter. Han avgjør vel der. Han tok fellestart med skibytte. Petter Nordtug suser av gårde. Han avgjør lenge før oppløperen, og nå går det veien. Ja, det ble fotofinish. Stolpa Grå brakk staven for 29 år siden. Han leker seg på slutten. Han leker seg. Han smeller fra. Markus Hellner, han prøver å få publikum til å være stille. Se på showmannen Nordtug. Han er helt suveren. Han får til det alle ønsket at han skulle få til. Å vinne stafetten under VM på hjemmebane i Holmenkollen. Han passerer målstreken på merkelig vis. Han hadde full